Kong Haakon kom med stort følge. Kongen gikk igjennom hele forlegningen og forvisset seg om at alt var så bra som tiden og forholdene tillot. Tilbake i London var det andre gjøremål, og fra sitt arbeidsværelse talte kongen ofte til det norske folk. Han holdt seg alltid underrettet om situasjonen i Norge, og var den første til å snakke med folk hjemmefra. Våren 1941 flyttet Norges regjering inn i en moderne leiegård tvers over gaten fra Hyde Park. Fra den tid kunne man daglig møte Norges ledende menn i og omkring Kingston House. Her fikk også Thorald Øksnevad, som leder for kringkastingen, sine kontorer. Hit flyttet også flyvåpnenes kontorer. Sjefen var kommandørkaptein Hjalmar Risse-Larsen. Kong Haakon kom også ofte til Kingston House for å konferere med regjeringen. Kong Haakon viste alltid den største interesse for den norske handelsflåten. Den skulle seile under norsk flagg, og inntektene skulle stå til regjeringen. Rådighet for videre krigføring for å frigjøre Norge. Flåten trosset tyske ubåter og bombefly for å bringe matvarer og andre forsyninger til Storbritannia. Tapene av mannskaper og skip var ofte store, selv om fartøyene seilte med marineeskorte, hvor også norske marineenheter var med. Tapte skip måtte erstattes, og det første norske skipet som gikk av stabelen i Storbritannia fikk da også navnet Kong Haakon den syvende. Kongen besøkte ofte de norske marinestasjonene i Storbritannia. Her besøker han marinens intendantur og depot i London. Et håndtrykk og et par vennlige ord til hver mann var vanlig. Det var imidlertid ikke bare personellet som interesserte ham, utstyret også. Her undersøker han en skinnfòret frakk. Det er kaldt på en åpen bro på en jager vinterstid, enten det nå er i Atlanterhavet eller Barentshavet. Kongen tok seg også en tur til Liverpool, til det norske marinedepoet der, hvor marinens kvinnekorps var på kurs. Dagens øvelse var å sikte med gevær, og kong Haakon fulgte interessert med og underholdt seg livlig med de kvinnelige blåkragene. Så var det tilbake igjen til London og møte med regjeringen. Det ble holdt regelmessige statsråd i den norske ambassade i London under hele krigen. I dette spesielle statsrådet redegjorde statsminister Nygaardsvold for sitt besøk i De forente stater. Utenriksminister Trygve Lie redegjorde for leie- og låneavtalen. Kong Haakon var en flittig kirkegjenger. Her har han og en rekke kjente nordmenn vært på besøk i den norske sjømannskirken i London. Blant de mer kjente finner vi ambassadør Kolban og frue, utenriksminister Trygve Lie, kommandørkaptein Danielsen, kommandørkaptein Risse-Larsen.
general Fleischer med frue. 17. mai 1942. Splittflaggene veier fra Kingston House. For anledningen hadde man leid den ærverdige London-kirken St. Martin's in the Field, som ligger like i nærheten av Norges hus. Under gudstjenesten forrettet den norske sjømannspresten, pastor Ursin. Etter gudstjenesten blir det tid til en liten prat. Kongen må blant annet skrive sitt navn i kirkens gjestebok. Etter kongen og kronprinsen kommer så noen av regjeringens medlemmer og andre kjente. Norsk tradisjon tro ble det også her utvekslet meninger på kirkebakken. Igjen reiste kong Haakon til Skottland, og denne gang på offisielt besøk. Det skulle arrangeres en større norsk utstilling i Edinburgh. En av utstillingsgjenstandene var den robåten som Aksel og Hans Larsen rodde over Nordsjøen med i 1940. Det var et stort oppbud av norsk marinepersonell åpningsdagen. Edinburghs overborgermester, Mr. Darling, hilser de norske styrkene. Blant de andre gjestene så man også direktøren for Nortraship og den britiske og norske ambassadør. Presis som vanlig kom kongen, og sammen med kommandør Bredstorff inspiserte han æresvakten. Inne på utstillingen holdt kong Haakon en kort tale. Etter den kunstneriske underholdning var kongen en velinformert cicerone for sine skotske gjester rundt om i de forskjellige lokalene. Etter at utstillingen var åpnet, skulle kongen besøke Edinburgh Castle, den gamle borgen som ligger på en fjellknaus midt i byen. Norske marineoffiserer tar plass ved minnesmerket over skotske falne. Sjefen for den norske marinestasjonen i Queensferry. Så ankommer kongen med sitt skotske og norske følge. Kongen skal nedlegge en krans ved det skotske krigsminnesmerket. Under dette besøket åpnet kongen også et Norges hus i Edinburgh. Dette huset ble senere et yndet tilholdssted for nordmenn av alle kategorier når de besøkte den skotske hovedstad. Kongen og kronprinsen var ofte på inspeksjonsturer til hærens forskjellige avdelinger. Denne gangen er det øvelsesleiren i Rose Marquis på Skottlands østkyst besøket gjelder.
Så opprant mandag 3. august 1942, kong Haakons 70-årsdag. Den norske heimevernstroppen på plass. Norske soldater fra Island også møtt frem. Allerede tidlig på formiddagen begynte folk å samle seg I Hyde Park. Londons ridende politi skal danne fortroppen. Ved oppgangen til tribunen blir kongen, kronprinsen og kronprinsesse Märtha mottatt av admiral Riise Larsen, som ansvarlig for arrangementet. Så begynner paraden, ledet av Royal Air Forces Band. Hele regjeringen med. De inntar sine plasser til høyre for kongetribunen. Handelsflåtens folk, mer enn 1000 mann av dem, marsjerer forbi. Der kong Haakon var æresoberst. Den norske forsvarssjefen, general Hansten, og en representant fra hver av de tre våpengrener. Hærens kvinnekorps. Den kongelige norske marine. Marinens kvinnekorps. Flygerne, ledet av admiral Riise Larsen.
Røde Korskvinnene, sykesøstrene, og så sivilistene, kvinner, menn og barn. Danske frivillige i de norske styrker.